Ja, god morgen folkens! Det blåser veldig, men hjertelig velkommen tilbake til et helt ny vlogg. I dag er det onsdag, og vi har en sånn ryddedag på skolen. Nå er jeg på Drammen togstasjon, og jeg skal ta toget til Lillestrøm. Filmeren. Halla folkens, velkommen til dagens vlogg. I dag så bare chiller vi og rydder elevrådsrommet. Har du noe å si? Hello guys, it's Anand here today. We're back here in the elevråds classroom. And yeah. Vi talkes. Nå befinner jeg meg i Oslo, sammen med Ernest. Vi er på Nationaltheatret. Og vi skal nå opp til The Juice Reef for å spise meg. Igjen! Acaibo! Acaibo! Of her loving me again. 1, 2, 6, 5. Hva er galt med deg? Ja, nå har vi i hvert fall fått spist opp acai-bowlen vår. Den var veldig, veldig god. Nå skal vi ta trikken tilbake til Nationaltheatret heter det, ikke sorry. Ja. Jeg er i Drammen nå. Jeg er monitoret. Ok, dette er grunnen til at denne videoen er annonsert. Denne type reklame, I don't know. Jeg vil heller kalle det her en... La oss kalle det en review. Jeg har fått tilsendt i dag to produkter som ser slik ut. Så produktene er sendt fra Studio Sweden, og det første vi skal sjekke i dag er øreproppene Vasa Blå. Dette er ørepropper som er trådløse, og som er veldig sikkert bare greiene å trene og sånn. Jeg har lyst til å sjekke det ut. Hva er på den drittplastikken? Ok, la oss åpne den. Veldig fint når du åpner den. Så det første du får er, eller det største pakken oppi her, er tydeligvis en leather case, accessories og owner's manual. Trykker da. Kul. Ok, så her sånn ser det ut. Og la oss prøve den på. Ok, da tester de i hvert fall. Ok, de satt på hardly i. Oppi den. Når det kommer til reviews, folkens, så er jeg helt gjerne produktet. Hvis jeg synes produktet er rabba, så sier jeg at det er rabba. Jeg blir ikke betalt for å lage denne her. De bare sender produktene for at jeg skal sjekke dem ut. Og dere har prøvd å bytte ut de dottene som sitter utenpå. Det var litt tungvint å bytte. Ok, første merker er at det er alt for vanskelig å få på disse... Jeg får det sånn seriøst ikke på. Jeg tror vi satt på noen litt mindre, men også litt større. Ok, jeg prøver å koble til det greiene her, men hold inne. Så hold inne 7 sekunder, jeg holdt inne 7 sekunder, det skjer ingenting. Der! Jeg fikk det til, woohoo! Du bare ser blå. Ok. Ok, da kobler jeg til. Jeg liker ikke at det er sånn her, vent da. Altså, det er chill. Jeg synes det er så fett, vi tørste. Skal vi ta så fest i tørste, eller sånn, sånn. Ok,
Ok, så jeg har aldri vært noen stor fan av ørepropper. Rett og slett fordi det er liksom ikke alt jeg ønsker, men jeg må si det var veldig fin lyd på dem. De ser veldig bra ut. Jeg liker at de er veldig kompatible, men et problem som jeg ofte har hatt med mange andre ørepropper også, er at de faller veldig lett ut av øynene dine. Det kan være i mine ører som er fucka, men jeg heller ikke får satt på mindre sånne dupper. Folkens! Ok, sorry. Så er jeg ikke så redd for min del, men jeg skal ta det som å se om jeg får bytte ut de lille proppene, og så sett om det er noe bedre da. Men, la oss gå videre til headsetet. Det er så kult, disse. Ok, de ser veldig bra ut når de kommer. Det kan jeg ikke si nei til. Jeg valgte de hvite med rose gold på, eller sånt. Nei, gull på. Da linker vi den for det. Sett på hagle på. Ok, vi tester den. En, to... Ok, the moment of truth. Fokus! Fokus! Takk. Men headsetet, det er en veldig fin lyd. En veldig klar, fin lyd. Eneste jeg samler er litt bass. Men minner meg veldig mye om Bose headsetet. Og jeg tenker at hvis du ikke har sykt mye penger å bruke på headset, så er dette faktisk en veldig fin løsning. Den ser jævlig bra ut. Åh, du ser siden her. Se! Altså, se på det der. Det er litt kult at du kan bytte dem ut. Det kan ikke Bose. Nice! Da er custom look. Marble på mine fantastiske Regent. Folkens, bruk koden hvis dere har lyst til å få et avslag. Ellers, sjekker du ikke den for. Kult! Jeg skal også leke meg litt mer rundt med de øreproppene her, så snakkes vi mer om de neste vloggene. Bare sjekker du ikke den for. Og takk til studio. Ok. Hva er det her da? Det er det som er det mest kjedelige med unboxing, så det blir så mye, jævlig mye rot. Hva er slipsen din? Det er kveld, klokken er 10. Eller, ja, det er kveld når klokken er 10, er det ikke det? Og jeg tenker jeg er på tide å ta seg enda vloggen. Jeg vet det ble litt sånn annerledes vlogg. Det ble sånn mye fokus på utstyret, men da fikk du i hvert fall blitt kjent med det, og sett om dere har lyst til å kjøpe det eller ikke. Uansett, i morgen så... Her siste dag på skolen, det blir koselig. Og så skal jeg på et par møter og sånne ting, så jeg får ta dere med på det, så blir det sikkert gøy. Så følg med i morgen klokken 15.00. Nei, 14.00 kommer vloggen ut i morgen. Ok, etter en så er det veglista, og så... Eller neste etter en. Det blir jævlig gøy, ok? Så bare gleder deg til neste vloggene, det blir alltid koselig. Nå takker jeg for meg, vi ses igjen i morgen klokken 14.00 som sagt. Hvis du liker videoen, så legger du en tommel opp. Hvis du ikke liker den, legger du en tommel opp for det. Og så ses vi igjen i morgen. Og frem til da... High five!